Hei, og velkommen til Det var en gang. I dag så skal jeg fortelle eventyret om Rødhette og ulven. Og for å gjøre det, så må jeg, for at Rødhette, hun hadde langt, lyst hår og en rød hette på hodet. Så jeg skal ta, jeg hadde ikke noe lyst hår, så jeg får bare bruke den her. Og en rød hette. Sånn, nå ligner jeg vel på Rødhette. Ja, nå da. Sånn, det skal gå bra. Så, da er jeg hun Rødhette. Yes. Og så må vi jo ha en ulv. Vi må ha en ulv. Der var den. Litt stor forskjell her da. Og ulven, han var jo bitte liten her. Så stor er han. Det var en gang en liten jente som heter Rødhette. Hun bodde i et hus i utkanten av en skog i lag med mammaen sin. De hadde en kjempeflott hage som de dyrket masse grønnsaker i. En dag så fikk de et brev om at bestemora til Rødhette var syk. Og bestemor, hun bodde langt inn i skogen i en hytte. Så en dag sa mammaen til Rødhette, nå kan du gå ut i skogen og med mat til bestemor og litt medisin til henne. Hun er sikkert veldig syk og trenger noe å styrke seg på. Så mammaen til Rødhette, hun puttet alt opp i ikke i pappeska da, men en kurv, ser nesten likens ut. Som hun hadde all maten i, så hadde hun den under armen sånn. Og så gikk hun ut i skogen for å levere mat til bestemora si. Men på vei i skogen, der møtte hun en skummel kar. Det var en ulv, så han så litt mistenkelig ut. Gjorde det. Ulven spurte hun Rødhette, hva gjør du ute i skogen så tidlig på morgenen da? Jeg skal ta bestemor med medisiner og mat og grønnsaker som vi har dyrket i hagen vår. Jaha, sier du det du, sa ulven. Og hvor bor hun bestemor da? Hun bor i skogen i ei hytte, du kan ikke miste den. Den står midt ute i skogen. Så tenkte ulven med seg selv, kanskje jeg skal gå til bestemor og spise opp på bestemor. Det var en god idé, tenkte ulven. Så gikk ulven til huset til bestemor. Ulven banket på døra og lukket den opp. Og ulven gikk inn og spiste bestemor. Men så var ulven litt lur. Han tok på seg klærne til bestemora. Og så tok han på seg brillene hennes. Og så tok han lua til bestemor på seg. Og så la han seg i senga. Og når Rødhette kom med maten til bestemor, så banket hun på døra først. Banket på døra. Hallo? Ingen hjemme? Da åpnet hun døra og gikk forsiktig inn, og så ropte hun, bestemor, bestemor, hvor er du? Jeg kommer med mat til deg. Så hørte hun noe som romsterte inne på soverommet, så hun gikk dit. Og der så hun bestemora si som lå i senga, trodde hun. Og da gikk hun nærmere sengekanten og satte fra seg kurven sin på nattbordet. Og så hun på bestemor. Men bestemor, hvor store øyne du har fått? Så sa ulven som var forkledd som bestemor. Han sa, det er fordi jeg skal se deg bedre. Men bestemor, så stor nese du har. Det er fordi jeg skal kunne lukte deg bedre. Men bestemor, så store ører du har. Det er fordi jeg skal høre deg bedre. Men bestemor,
hvor store hårete hender du har. Ja, men jeg er bare født sånn, det vet jo du. Men bestemor, hvor store tenner du har. Det er fordi at jeg skal klare å spise deg. Og så spiste ulven Rødhette. Ja. Men ute i skogen, der var det en mann som gikk på jakt. Hva heter de som går på jakt? Ja, de heter for jegere. Det var en jeger ute i skogen, og han var så sliten av å jakte den dagen. Så han tenkte at han skulle gå på besøk til bestemor og få seg en kopp kaffe. Han banket på døra til bestemor. Det var ingen som svarte. Han gikk inn og han åpnet døra. Inne på soverommet der fant han ulven som lå og sov. For ulven var blitt så mett, og han var blitt så tykk, fordi han hadde spist både Rødhette og bestemor. Og så tok jegeren fram en kniv som han hadde, jegerkniven sin. Tok han den fram, og så åpnet han magen til ulven, mens ulven sover. Og så tok han ut bestemor og Rødhette. Og så la han inn i magen til ulven 3 store kampesteiner inn i magen. Og så gjemte alle sammen seg, for de ville jo ikke være der når ulven våkna. Så de sprang bak huset og gjemte seg. Og så våkna ulven, og han følte seg så mett og så tykk. Og så tenkte han det at jeg må ha meg noe å drikke. Så han gikk ut der som brønn var, og skulle ha seg noe vann ifra brønn. Og han heisa bøtta ned, og han bøyde seg ned for å se på bøtta. Og mens han gjorde det, så sneik jegeren seg bak han, og dytta ulven ned i brønn. Han datt i brønn med et plask. Men han hadde masse steiner i magen, så han sank til bunnen av brønn og drukna. Og jegeren og bestemor og Rødhette, de gikk inn i huset sitt og spiste maten som Rødhette hadde med seg. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Ja. Det er varmt å være Rødhette.